Vi pleier å ha konkurranse på å prøve å gjette hvilket land vi kommer til. Er det Kina? Kina? Stilig. Er det Japan, ja? Det er faktisk sikkert alle land i hele verden. Det må være en bengalsk tiger. Oi! Det er ånden i lampen. Ja. Ja, det er gitt. Lena! Veldig mye. Utrolig mye. Hawaii.